Thomas Oendrik Jeuvin. Nei, hva er det du... Hvordan går det? Litt anbudende. Du har nettopp vært på forbedømming. Hvordan gikk det? Det er for lenge siden, slitsomt. Jeg er gøy. Jeg er gøy. Man får ha litt glest. Litt. Ja, ok. Nå gjør det best. Ja, nå kjører vi. Kjører vi. Jeg filmer. Å ja, herregud. Linserusa. Wow! Ja, bra det. Men jeg kan... Nummer 10-24 fitness. Nummer 141, det Geis Mådal, 10 toppar. Men han må passe på å ligge helt. Fra Haraldsgrim med stang nummer 142, Terje Fagerli. Fra Athletics med 143, Jørn Pettersen. Fra Haraldsgrim med 144, Leif Arne Hestad. Fra Drammen, KFK 145, Jon Large. Og 146, Bjarne Nordahl fra Drammen, KFK. Var du med i var det forrige uke? Eller to uker siden? Jeg ble dårlig. Jeg fikk diaré, oppkast og hodepine, så jeg måtte trekke meg. Dessverre. Og nå er du med i hvilken klasse? Junior. Junior? Sist du var med i junior, fikk du førsteplass, tror du ikke det? Gjorde det. Tror du det går like bra denne gangen? Håper det. Er det noen konkurrenter du er litt redd for? Redd for? Alle ser ganske bra ut, så jeg vet ikke. Det blir hvem som helst. Vanskelig å si. Lykke til da. Takk skal du ha. Jeg filmer. Andre gang jeg har feil. Nå filmer jeg. Hvordan gikk det med deg i forbedømmingen? Jo, det gikk bra. Jeg var litt... må sette poseringene litt mer riktig, eller så gikk det greit. Men skjelv jo, sier jeg. Hvordan gikk det sist? Sist så ble det en tredjeplass, og da sto jeg jo med tøffere konkurrenter enn sist, så jeg er fornøyd. Herregud, det var gøy. Jeg ser på bildene nå og bare tenker... Det er så sykt kult om man smiler og man har det bra, og det er det som teller. Så det var dritbra. Får du tredjeplass eller bedre i dag? Jeg vet ikke, men jeg kjører jo på å satse på bedre. Du vinner. Jeg må det. Jeg vil jo ikke, man er jo fornøyd med det man gjør, men man har jo lyst til å være bedre. Satse på det. Finaleplass! Det er finale? Ja! Jeg har jublet, så jeg falt på gulvet.
Jeg falt. Ingen forventninger I dag hadde jeg, men da var det finale. Fantastisk. Aner ikke hvor glad jeg. Det det du, hva det du på en måte håper på nå? Først var det å komme til finalen, og nå... Jeg har jo vært på pallen alle gangene jeg har vært med, men det har jeg ikke noen forventninger om, i og med at det har vært veldig mye motgang mot meg denne gangen her. Så finaleplass finaleplass. Jeg kjenner det. Og best på dipsen. Enda jeg fikk tre ut, fikk var godkjent, men jeg kjempefløyd. Så du var best på dipsen I dag? Jeg tok 37 dips, men tre av de var ikke godkjent. Men jeg strålet på det. Hatt mye sykdom I kroppen denne gangen her, ryggen har krasjet. Jeg står her. Jeg gjennomført. Jeg har finaleplass. Kan ikke bli bedre. Gratulerer. Tusen takk. Og smøring. Jeg ikke så glad De som sitter her nå, det de som har fått finalebilletter? Ja. Nei. Du gikk ikke videre? Nei. Men du sitter her fortsatt? Ja, vi har en utøver igjen her som med I to finaler. Så nå det sånn støttegreier, ja? Ja, vi må til. Det bra. Og du med, du var jo, det ikke lenge siden du var med. Grand Prix. Nei, det ja, det tida går fort. Og du holder koken? Ja. Hva målet I dag, å vinne? Det tror jeg alle ønsker. Alle gjør så godt vi kan, og så får vi se hvor langt det rekker. Det bra. Og her, hva stiller du I? Stiller jeg atletikk. Hvordan gikk det I dag, da? Det gikk bra. Det gikk bedre enn sist helg på elementene, på løpsen og gøsten og roinga. Så det ble nye personlige rekorder, så da får du være fornøyd med det. Helle. Du heter? Hilde Blok Jons. Og du har gått videre nå. Du har fått finalplass I? Atletikk lav klasse. Lav klasse, ja. Hvordan føler du da at det har gått I dag? Ganske bra. Ganske bra. Hva slags forventninger har du videre utover dagen eller kvelden? Nei. Tenk så mange ganger over det nå. Bare nyte dagen. Hvordan har det gått med deg I dag? Det har gått bra. Det en stund siden du stilte nå. Ja, det tre år siden. Hva det du har gjort på de tre årene? Ingenting. Nei, jeg har lagd mye mat. Spist mye mat og trent. Og. Ja. Hvorfor ville du plutselig stille nå etter tre år? Litt forskjellige grunner egentlig. Jeg hadde egentlig tenkt til å stille I 2010, år etter. Men diverse... helsegrunner så ble det ikke sånn, så jeg tror kroppen trengte noen år på å komme seg, og ja, det var et riktig tidspunkt nå. Men det har gått veldig bra med de konkurransene du har vært med på før. Ja. Du har fått mange førsteplasser. Ja, jeg vant I hvert fall sist jeg var med I NM og Nordisk. Hvordan tror du det går I dag? Jeg tror ikke jeg kommer til å vinne. Men jeg bare fornøyd med å være I finalen, så nå får jeg gått T-box, som ikke var når jeg stilte sist. Det var en av grunnene at jeg hadde lyst til å stille igjen. Det å ta en liten runde på scenen. Og, ja. Så nå får jeg I hvert fall gjort det. Bra. Jeg filmer nå. Filmer da? Hva skal jeg ikke ha geipa? Nei, men du... Jeg får klippe vekk. Nei, det gjør jeg ikke. Men du, blir du ikke lei av dette her da? Nei, altså det å si kvartvending til høyre, det ligger jeg drømmer om hele natta. Og gleder meg til hver gang, for det sier jeg så få ganger ellers I året, skjønner du. Men nå får jeg gleden av å si det mange! Neida, det kan jo bli litt traurig med om igjen noen ganger, men det får vi tåle. Det sånn det Det ikke noe... Det ikke noe big deal. Det noe som annerledes sånn, fra år til år? Veldig lite. Det litt forskjellige utøvere. Noen nye prosedyrer å sette seg inn I, sånn som dommerne nå har en litt annen prosedyre. Vi får færre sammenligninger og mer jobb på
på hoveddommer, og da opplyste jeg jo det til det kjedsommelige, fordi at det kommer stadig nye utøvere på scenen som lurer på hva fader det som skjer, ikke sant? Og de trenger jo å vite det, for mange av dem har jo vært med før, spesielt i bodyfitness har de vært vant til øktende sammenligninger, ikke sant? Og veldig mye sammenligninger på kryss og tvers, fordi at dette med femininitet jo så vanskelig å... og plassere i forhold til def og symmetri og alt dette her, og dermed så får du plasseringssiffer 1 og 5 på samme utøver I de klassene, ikke sant? Uten at noen nødvendigvis gjør feil, men nå får vi på en måte sammenfattet flere sammenligninger. Hvis du og jeg og flere andre lager sammenligninger med 3 på, så slår vi sammen kanskje 4 stykker sammenligning, og så får vi en sammenligning med 5 utøver I stedet. Nå så vi at klassene stort sett greide seg med 3 til 4 sammenligninger, så var vi ferdig med alle. Bedre for utøvere, kortere opphold på scenen, mindre slitne, mindre tørste og svimle og alt dette her. Så alt I alt så det en forbedring. Det bra. Ja. Da. Eneste vi må stå og vente litt da, så må jeg finne på noe bla bla og si. Det klarer jeg liksom. Her har vi pokalen. Snart finale. Gjøres det klar til finale? Ja. Hva det body fitness pluss 163? 168. Det det I år? Det tre forskjellige klasser. Det tre forskjellige, ja. Det har vært 2 før, har det ikke det? Jo. Så det her den aller høyeste klassen, da? Ja, det Lena, hva kan du hete? Skjønner jeg. Hva det du heter? Nå var du fin. Jeg filmer, jeg skjønner du. Åh, det den. Men jeg kan godt ta bilde også. Det finale nå.
Hvordan føles det? Jeg tror ikke jeg skjønte det. Jeg følte ærlig at det synket inn. Jeg var mer glad I Trondheim nesten på handelplass. Men herregud, det jo sykt kult. Hvor mange ganger har du vært med nå? Det andre gangen I år. Så du var debutant? Ja, debutant. Så du tok hele overrollen nå? Ja, jeg gjorde det. Jeg greide å kaste lokk og greier. Ja, jeg så det. Så jeg blir nok husket. Og hva du skal nå? Det et godt spørsmål, men jeg hører rykter om at jeg usikker om nordisk I Trondheim til en gang. Så får se, men jeg vil ikke gjøre det her igjen. Hva sa du? Jeg vil nok gjøre det her igjen. Du vil det? Du får jo litt blod på tann. Ja. Det ikke så rart. Du sa du skulle ha Pepsi Max. Det noe du ikke har fått lov til å drikke? Den siste uka jeg ikke fått lov til å drikke noe annet enn vann og egentlig litt rann te. Men det blir sånn der ensformen, og maten skikkelig liten, og da du får litt søt på hodet og ligger veldig lavt, så vil du ha noe. Ja. Så en iskald Pepsi Max smaker veldig godt da. Gratulerer så mye. Tusen takk. Og... Oi! Har du ikke vunnet en del ganger nå? Det har blitt noen seire. 3 NM. 3 NM. Hvordan føles det nå å ta den tredje? Bedre enn den første. Tenk, jeg kommer til å bli spennende på Facebook. Bare moro. Nå har du familien her, ser jeg. Hva det som skjer resten av kvelden? Drikke litt. Slapp av. Og så kanskje spise litt da nå. Ikke noe mer. Blir det NM neste år også? Det får vi se på, jeg vet ikke. Får planlegge etter hvert. Du må kose deg masse I kveld da. Takk. Og gratulerer. Ja, du kan bare peke på deg selv. Peke på meg selv? Ja, men det sånn bak deg. Åja, der. Er det deg? Det meg. Du må gå litt nærmere så vi ser om det faktisk deg. Ja, det stemmer, det stemmer. Litt mer sjekk nå da. Litt mer sånn der Lars Monsen, men... Ja. Litt mer spekk her også da. Det viktig å kose seg opp. Ja, det bra. Det tror jeg folk som kjenner meg nå vet. Nei, men neste gang skal det bli bedre, ass. Det skal bli enda bedre enn det der. Når neste gang da? Det blir enda enn det. Et år. Et år til? Et år til. Akkurat et år til? Akkurat et år til. Og hvor Mette? Sinnssykt fysikk. Det fantastisk. Jeg filmer. Hvordan føles det? Jeg sa det. Gratulerer. Nei, det helt... Takk. Det også skal... God folk. Nei, jobber det så hardt. Det fint at det din første overall-pokal? Når stilte du? Når var det du fikk den forrige? 2010. Nei, jeg gratulerer! Jeg er bra til deg. Jeg visste det. Kan jeg ta den til en gang? Hvordan det du har jobbet, hva det du har jobbet hardt med nå? Formen. For å klare dette. Hva det du har gjort for noe som andre ikke har gjort, tror du? Nei, det kan jeg ikke si. Men jeg har I hvert fall gjort mitt beste hver eneste dag. Og det derfor jeg kjenner så, det blir så emosjonell nå. Fordi jeg har gitt alt hver eneste dag. Jeg ønsker at det så mye I år. Og det gikk helt opp, så nå gleder jeg meg kjempe mye til å dra til Arnold og kjempe mye til nordisk, så kjempe motivert videre. Så jeg helt utrolig. Gratulerer. Alt jeg ønsker. Men du, kan du fortelle om Arnold? Hva du skal gjøre der? Der det Arnold Kjæster I Madrid.
fitness figure. Så han skal stille der, og da... Det, da vet jeg ikke hva jeg møter av motstand, men jeg skal fortsette å gjøre mitt beste hver eneste dag. Så jeg skal gjøre 110 hver dag, uansett hvor hardt det har vært noen dager, så har jeg bare fortsatt å gjøre det samme neste dag og hatt huet på rett plass hele veien. Og hatt en sinnssyk coach der som jeg skal få med, som har støttet av hele tiden. Alle de folk rundt meg som du så i sted, som jeg har felles utrolig og god oppfølging jeg har hatt fra Harald, Børg og Tina, alle sammen, så jeg har aldri følt meg så godt ivaretatt for deg. Så det har vært helt utrolig. Er du... Det er helt avhørt å fortelle noe, skatt. Du er fornøyd? Ja, jeg er fornøyd. Kan du bare... Nei, det er bra. Hva sa du? Nei, det er bra. Men sekretariatet regner med vinneren, for disse gruppa har å rykke det, vet jeg bare. Ok, 1 minutt på stand. Bra jobba. Er du ok? Og så mange kilo maskiner. Nei, det er ikke bedre. 69,3. 88,9. Ja, men det var bedre form enn meg. Han var god der, altså. Han var jævlig. Jeg var usikker. Jeg var ordentlig usikker. Ja, det var godt. Kunne like meg litt av det. Ja, du kunne faktisk. Hvor mange sånne har du nå? Med andre, det er bare hardt. Masse hjelp fra Gjøran og Tommy. Gjøran har hjulpet meg den siste jeg har holdt motivasjonen min oppe. Så er han skal ha mye av krediten her, gitt. Hvordan er du i nordisk nå? Jeg vet ikke om jeg tar med nordisk. Det er Arnold som jeg sikter etter. Så jeg får se han. Gjør jeg bra der, så er jeg med. Ja, vi må bestemme å ha hvite allerede i morgen. Må vi ta det i morgen? Hva har stått pluss 40 i dag? Må ikke bli akutt syk da, rett før. Kjør på. Takk, takk. Jeg filmer. Hva har stått pluss 40 skal få nå? Vi skal få nå. Nei, du skal... Det var... Det var... Det mangler jo flere mylder, der hvor resten av folk... Jeg satte neste for deg. Hva fikk du nå? I to ting da? Ja. I to klasser? To klasser. Hvordan føles det? Jeg er litt sånn nummer akkurat nå. Litt tørst. Jeg er veldig glad. Hva skal du gjøre nå da? Drikke en Pepsi Max. Det har vært utrolig godt. En kald og god Pepsi Max. Og hva er din neste konkurranse? Du, nå håper jeg sammen i kanonfem til nordisk. Så da blir det bare å kjøre på videre. Så, om 14 dager. Lykke til. Takk. Hvordan føles det? Det er stort. Er det første gang du vinner overall? Nei, det er andre gang faktisk. Andre gang. Når du var sist? 2006 i... Lærvik og sånt. I Danmark? Lærvik. I Lærvik, ja. Så det... Nei, det er sjokk for meg nå, vet du. Dette hadde seg med. Gratulerer. Tusen takk.